Hei og velkommen til podcasten og video. I dag har jeg egentlig tenkt å bare spille Pokémon Go til Kristoffer, gå opp til barnehagen og sånn. Så håper dere liker den igjen, liker videoen, abonner og trykker på bjellet, det har betydd veldig mye. Så skal vi spille Pokémon Go videoen. Nagen. Vi går bare rett opp til barnehagen. Første Pokémon video, er det noe til? Ja. Ja. Det er jo det. Ja, det er det. Kan jeg gå sånn her imens, eller? Kan jeg gå sånn her? Hæ? Jep. Kristoffer han kjøret meg nettopp en Arcanine. Den er ikke så god. Piss! Men, den var god. Åh, det der er det... Bra! Der er det merkeligste jeg har sett. Jeg bare... Fikk jeg et egg, så håpte jeg på at jeg skulle få dra tiden i. Men! Så fikk jeg ikke det. Så fikk jeg sånn midt. Det gikk på med nedgående, sant? Ja. Og så var det Dratini, og så måtte jeg bare... Du gjorde en challenge, så fikk du en sånn spesiell Pokémon, bare som du ikke vet hva er, og så... Ja. Ja. Jeg bare gjorde en challenge som jeg ikke visste hva jeg skulle gjøre engang, og så... Og så måtte jeg bare ta sånn snappen, så fikk jeg 30 heller. Jeg har ingen Pikachu! Du kan gå over, jeg kan holde... Eller kan du holde min først? Eller ikke? Holder du telefonen? Det brennes med kroner. Holder du den? Ja. Brennesler. Skal vi gå bak her? Nei, vi går her. Det er ikke farlig. Nå holder jeg Erlend til sin telefon. Nei, nå stjeler jeg den. Au! Fuck. Oi! Fuck man, da. Jeg vet ikke om noen ser på roer da, men... Det er ingen som kan se på. Au! Du må logge på først. Du trakker meg feil. Nei, du kan ha en... Ava, jeg bare så. Jeg tror Ava skal være. Oi, 900 da. 900, men det har du her. Jeg har 7. Oi, den er langt unna. Den var sykt langt unna. Ai, den var på ut. Så stikker den! Er den bær også? Skår du? Hallo? Jeg visste at du var slem. Jeg er ikke slem. Nei. Jeg har 3%, jeg kommer ikke å åpne den her. Jeg har veldig lyst på skrømmen, men... Så jeg bare bruker Grace på skrømmen. Vi lader det. Ja, så kan vi bare... Gå opp dit igjen etterpå, da. Mm. Skal vi hjem nå, eller? Nei, ikke nå. Ok. Vi bør komme ut nå. 6 candy på skulpen. Ja, 18. Men kan vi ta det rookie stopp her herifra? Nei. For den er der. Jeg legger ikke her, da. Hvor langt har vi gått nå, da? Ja, hvor langt har vi gått nå? 1,7. Hvis dere ser her, inn her, jeg må få en candy av å gå med min... Du må bare få en candy av å gå? Ja, med budding. Så får jeg 30 dratine candy. Ja. Og da får jeg tillegg gjort den her. Skal du på sånn? Jeg kommer til meg nå. Ja, det vet du. Åh, please, stopp! Treffen! Treffen! Ja, da. Du må få facecam nå, da. Takk, jeg fikk det på. Tok ikke det. Pikachu! Hvilken CP? Hvis det er irriterende lyd for dere, så er det for grunn av gangen. Med noen greier. En blåsgreier. Ja, en blåsgreier. Men Bonfara hopper ut jo. Joho! Jeg vet ikke om ingen blir noe så glad for en Bonfara, men... Fly Pikachu, hallo! Åh! Hatch Nyeggs! Jeg får Hatch
kjenner jeg. Hvilket egg er det for noen på klikker? Bare 2 kilometer. Æsj! Jeg ser vekken. Og i morgen kommer jeg enten til å lage video eller streame for Kristoffer skal sove med meg. Ja! 45. Ikke sant for Raichu, hvis du har vanlig Pikachu? Jeg har vanlig, tror jeg. Hva betyr use a soon stone to ever gloom or synchron? Fader, det er ikke vanlig. Kanskje ikke trade? Ja! Sånn, da rukser jeg veldig. Ja, kom. Sorry, så rører jeg litt sånn irriterende lyder. Vi går rett med siden av en vei. Det er å bli kjørt på. Nei, og de lydene er dere. Så de lydene dere hører, og jeg biler. Hvis du skal ikke ned i den hekken jeg gjorde. Du gikk sånn her først, bare sånn her. Og så snurde du deg. Jeg får til å røyke munnen. Kom, så vet du. Jeg egentlig ikke har noe med deg når jeg gjør det. Hjelp meg, du. Åh, det ble kjent litt. Au. Nei. Husk du også her i regnvær? Ja, i hagel, og det bare gikk sånn her. Med hette og alt det der på. Jeg hadde ikke hette, og jeg bare... Au, au, au! Kristoffer, kom! Det var helt litt! Gipso? Ja! Åh, jeg har jo den i gymmen. Ikke noe engang, da. Kan vi løpe? Ja. Ikke sånn! Herregud! Jeg bare løper fort, jeg. Han jogger. Jeg kom åtte. Ja. I huset mitt var det sånn. Det var 6 sånne fugler der. Den her. Det var 6 av den her. I huset mitt. Jeg ble omringet. Jeg er løgn. Min. Dratt inn i her. Henne var der, henne. Der! Se på. Hvor er det? Det er min. Ja. Chris! Jeg mener, jeg kan ta den med Metacross. Jeg kan ta den med Metacross. Det ser ikke noe i dag. Hæ? Men han kan ikke det til å lene. Mr. Min? Hæ? Se. Se ikke om han kan ikke ta det lene med oss. Han bare tar en ultraball. Great show! Der og ultraball. Han burde sitte. Yes, det var noe.
Wow, der kommer Pokémon opp med en gang, jo. Jeg ønsker en kommentarfelt her på om dere liker Pokémon-greier. Oh. Chris, det kom et egg! Ja, må begynne. Sjekk her nå. Ja, men det klarer vi å ta. Men du har 1% igjen da. Jeg har 1%, ja. Jeg bare catcher en pitcher. Men jeg er litt sliten, men... Hva har sett meg ned? Gotcha. Pitcher, hva skal du? Hei. Jeg er oppe med barnehagen. Kan vi kjøre den hjem? Ok, greit, ha det. Hæ? Hva er det? Det skal bra. Ja. Spille etterpå da? Ja. Da stopper jeg bare den her.